Ok, Kristin. Da skal jeg lære deg en avspenningsøvelse. Bare fint. Avspenningsøvelsen, jeg kaller den for benkpressen. For det vet ikke om du trener noe på treningssenter, så du kan ligge på en benk som løfter opp. Det er ikke benkpress. Så du kan tenke deg, når vi puster, så er det slik at det er en aktiv prosess. Aktiv pustein. Det er noe vi velger. Og det som skjer når vi puster inn, det er at magemuskelen, den klemmes, og da dras lungene ned. Og vi har de beina her, når vi puster inn, så vil den gå utover sånn, og så øker det mellom de beina, og så har vi også et interkostalmuskler her som vil påvirkes. Det gjør at vi trekker luft inn. Når vi puster ut, så er det ikke noe aktivt, det er en passiv. Så det bare slipper vi luft ut. Greia er at når vi stresser, så puster vi raskere. Det gjør at vi kan panikkfølelse til å bli verre. Nå skal vi bruke kroppen til å puste roligere, til å bli roligere. Er det så? Ja. Så det vi gjør da, du skal sitte nå, og først så vil jeg bare at du skal se på meg, og så gjør vi det sånn etterpå. Du kan sitte eller stå, så det vi gjør nå etterpå er at jeg står mens du sitter. Ok. Så det som skjer da, er at når man står, bare finner du slik at beina står støtt. Sånn, og så finner du at du lukker øynene, og så fester du blikket liksom opp. Og grunnen til det er at du ikke vil kikke rundt omkring, men ha blikket festet, og så fly ut veien. Så ta opp hendene slik, at han står ca. 90 grader på hver side sånn. Og så er greia at du skal puste ut samtidig som du fører hendene mot hverandre. Du vet, hvis du bekymrer av det, hvis du er lei eller bekymrer av det, eller mer så sitter man veldig ofte bare stille i veien og tenker på hva som skjer, hva som blir å være. Men hvis man konstant og får til det grønne her, så kan man klare at hjernen blir opptatt sikkert nok for plass til sånne tanker. Og kluet her, du kan gjøre så fort du vil, men poenget er at det skal times. Det skal ikke være sånn som det her. Det skal være jævlig ut. Prøv 3 ganger. Skal jeg med opp? Ja, hvis du prøver. Finner du punkt? Er det ok med det? Helt bak. Skal vi gå lenger bak? Lenger bak? Ok, greit. Så blir det med, puste rolig ut. Hold, pust inn. Helt bak, pust ut. Hold, pust inn. Siste gang, pust ut. Siste gang, pust inn. Helt bak, og slipp. Det var faktisk vanskelig. Det var vanskelig, ikke sant? Ja. Så derfor må vi øve på det. Det er slik at dette her skal øves på, slik at når du en gang begynner å få angst, eller hvis du en gang begynner å grubbe, når du begynner å bli trist, hvis du kjenner at du blir sliten, det er ikke da, eller når den tid kommer, så skulle du ha trent for slik at du kan det da. Altså hvis du spiller håndball eller fotball, så øver du mellom kampene. Du kan ikke midt i en kamp. Ja, stopp litt her, jeg skal bare konsentrere meg. Du må øve mellom kampene. Ok, ja. Det er jo synd av det. Nei, ikke. Klarte du å... Ja, det var litt vanskelig, ja. Ja, ok. Nå har jeg fikk det litt siste gangen, den første gangen. Ja, ok. Da har vi den første.